Jeg står her ute ved de bordene ganske rett ved TV-bordet, og tenkte jeg kunne gi en liten oppdatering på hvordan det står til med bordet som akkurat har vært TV-bord. Akkurat nå så er det en pott som spilles også her, men jeg kan jo starte med Godse Søgstad som sitter ved siden av meg her. Har det vært, jeg kan egentlig ta denne potten litt først. Det er 9000 i bånden her. Det er Aspås som til slutt syner. Bordet ligger dame 10, 10, 8, 6 med to spar. Det vises S6 for et par i 6, og det er Aspås som har syn. Og så skal vi se at han viser da opp en otter. Og det, hva sier du da, Aspås? Hente hit. Hvordan har det gått etter at du bytta vekk fra TV-bordet? Så der, er det så der, man sier? Jeg snakker aldri med folk som har lovet rikere enn meg selv. En Aspås som hadde mange setonger, ikke fullt så mange akkurat nå. En som ser ut til å bygge ut litt, det er deg. Ja, det går greit nå. Bare cirka 700 eller noe, tror jeg. Spørsmålet er... 700 og noe. Og hvor mange av de kommer fra Aspås? Alt for få. Jeg skulle ønske det var flere. Hvis jeg skulle ut på det der. Rett ut. Det er i hvert fall en litt aggressiv, men likevel ganske hyggelig stemning på det som var TV-bord for litt siden.